Da skal jeg bare vise dere litt av maleriene mine her på Holmsbu skulderstuene. Dette bildet heter Korall. Dette heter Coffee Break. Veldig røft og kult og tøft bilde. Untouchable Love. Kjempemasse fine farger her. Og det skifter jo karakter etter hvert som vi har kunstig belysning og naturlig lys. Så har vi dette her som heter Høststorm. Og det er helt utrolig kult, for det er masse gull inni her. Og når lyset kommer fra en vinkel utenifra, så er bildet nesten helt blått. Tror det eller ei, men det er altså sant. Og så har vi et stort bilde der som heter Dream, som er litt sånn passe kult. Og så har vi her, disse to liker jeg veldig godt. Jeg selv har de hengende ved siden av hverandre da. Det heter da Soulmate, mener jeg. Unnskyld. Her inne er det også masse gullelementer, jeg vet ikke om dere ser det, men de er veldig kule da. Og så liker jeg det fargespillet her. Jeg vet ikke om dere ser det samme som meg nå da, men så her er det gull. Og så, ned på bunnen her, så har vi noen artige bilder som heter, du kan ha de stående, altså siden av hverandre sånn som dette, og så kan du også ha de oppe hverandre. Men dette bildet her heter da Unrevealed Secrets. Og det er malt med veldig røffe, altså konturen er veldig røff. Men så er fargene er så skjøre. Og disse to bildene holder altså på en hemmelighet for resten av verden. Men vi får håpe de klarer å beholde den hemmeligheten. Og her har vi da altså Innocent. Der. One. Og to. Kjempekule. Oi, jeg har så vondt i knærne mine. Jeg klarer ikke å bøye meg. Og det er solgt. Og så har vi da dette her som vi har loddet ut. Veldig flotte farger i dette her, og skjønner dere. Og inni her så er det mye gull som kommer til uttrykk sånn innimellom. Og vi trenger også et navn på dette her. Så hvis noen finner på et kult navn, så kan du bli med i trekningen om å vinne det bildet. Veldig flott. Så har vi disse to fine her. Jeg elsker denne her blågrønne fargen her. På disse her der, og det er jo masse gøye mønstre og strukturer inni her, og det er også en del lilla, ikke sant? Og der har vi det her andre her, for de som er litt grann her. Det er et blad her. Der. Et ekte blad, ser dere. For jeg bruker elementer fra naturen, og det som jeg har rundt meg, og det her bildet som jeg visste dere et sted som heter Coffee Break på toppen der. Det er ordentlig kaffe inni der. Og så har vi da disse to røde her, som heter Jealous Twins. Så de slåss jo da om å være det vakreste på jord. Masse flotte elementer inni her nemlig. Så vi er bortover her til søsteren. Og de krangler om hvem som er vakrest. Og så har vi disse her som er i samme størrelse. Dette er da 80x100. Disse her er jo da, hovedfargen er oransje. På kamera så blir det mye mørkere enn det de er i virkeligheten. De henger også sammen, ser dere. Og her står det da, Love Me Forever. For det er nemlig tittel på det bildet der. Røffe bilder altså. Så har vi da en av mine favoritter oppe her. Ganske nytt. Ble ferdig i går. Det heter Rusty Love, og jeg elsker disse her fargene her. Det er litt lilla, litt jalousi og litt forskjellig. Alt som inneholder, altså kjærligheten er jo både robust og skjør på samme tid, ikke sant? Og kjærligheten ruster jo aldri, sier de da. Jeg vet ikke. Men jeg liker de fargene, jeg liker de her varme tonene der, og de tydelige fargene der. Og så har vi under her, har vi da et som heter... Jeg husker ikke hva skummeringen heter, men den her, her vokser det opp. Se alle de flotte detaljene her. Her har vi også gull inni dette her greiene her. Og jeg må si det at jeg synes det her er bare praktfullt. For de som liker sånt. Og så kommer vi da bort til noen koselige malerier her. Eller hvor vi skal. Nei, jeg må komme litt nærmere.
Det øverste her da, 40x60, det heter jo da sommerfest. Som dere ser, så er jo disse fargene, det er jo bare en fest i seg selv. Man kommer jo i sommerstemning når man ser på dette. Og det under her er jeg veldig glad i, for det heter nemlig tareskog. Det er nesten som jeg ser fiskene svømme inni her, ikke sant? Med bobler og det hele. Ser dere? Og så elsker jeg den blå fargen der. Og i kaldt lys er det blå som er mest fremtredende, og i varmt lys igjen på ettermiddagen, så er det de lille og de grønne tonene som vokser frem i bildet. Og det samme med dette her også, sommerfestene. Her har vi da bobler. Dette er ordentlige bobler. Ja! Champagne. Så har vi to kule bilder under her da. Disse er jeg også veldig glad i da. De heter Day at Work. 1 og 2, og i arbeidet vårt så er det jo sånn at noen ganger er det kult, og noen ganger er det tungt, og noen ganger er det lystig, og noen ganger er det som en lek, ikke sant? Og inni her er det utrolig masse flotte strukturer og mønstre, som dere ser. Så dette her er jo for de som ønsker å ha litt sånn her statement i stuen sin. Jeg liker de. Og så har jo vi da en av mine andre favoritter her. Dette bildet var jo opprinnelig grønt. Det er en skalle, som dere ser. En hjorteskalle eller noe sånt. En kalv. Og det er akkurat som det ligger under et is, og når vinteren forsvinner, så kommer det jo... Avdekkes det jo mye kult der, det er 40x60. Og så har vi da et som heter høstkalas, og inni her er det også mye gull, som jeg kanskje ikke er der. Ser dere litt av fargen i bildet. Så har vi da blå lava. Får ikke det helt frem her. Og så her har vi da... ble det uslitt. Det heter jo da blå tjern, og det ved siden av det husker jeg ikke, men det er veldig fint. Men det er i hvert fall utrolig gøy til å ha min første utstilling her på Holmsbu, for det er jo litt morsomt med de her bildene, jeg må si det. Og så er det gøy til å se de henge andre steder enn i mitt skrivestudio. På Dikemark. Men jeg har jo mange flere bilder enn dette her. Vi fikk jo ikke plass til alle. Men i hvert fall, gå inn på fedderbok.no hvis dere har lyst til å se flere bilder. Jeg ønsker dere en riktig fin dag. Ha det bra. Hei.